Hei, vil gjerne få demonstrere vår Boston Coin Box. Dette er en nydelig boks i messing. Jeg skal demonstrere den. Jeg har 4 Kennedy sølvmynter som jeg legger opp i boksen. På den måten. Lokket også er i tung messing. Setter boksen på topp. Mynten er på plass. Meget fin boks, meget fin balanse.